Så det vi skal gjøre i denne videoen her, det er å analysere matematisk hvorfor B-verdien har nettopp den egenskapen at den forteller oss hvor linja krysser y-aksen. Så der tegner vi bare et kjapt eksempel. Og allerede så kan vi jo se at den B-verdien her er 1, 2, 3. Så hvorfor har den egenskapen? Det vi kan tenke på er nettopp at y-aksen, hvis vi tegner på x-akse her og y-akse her, så må vi tenke på at y-aksen har den egenskapen at alle punkter langs y-aksen har den egenskapen at x er lik 0. For eksempel hvis vi tar det punktet her, så vil jo det være det punktet der x-verdien er lik 0, fordi vi har ikke flyttet oss til høyre eller til venstre i det hele tatt i forhold til origo. Vi har kun flyttet oss oppover, så x-verdien er fremdeles 0, og y-verdien er den eneste som har endret seg. Den er 8. Og det samme kan jo sies om for eksempel det punktet her ligger også på y-aksen og har x-verdien 0 og y-verdien 6. Så bare tenk på det at y-aksen, hele y-aksen, har den egenskapen at x er lik 0. Og tilsvarende x-aksen har den egenskapen at y-verdien er lik 0 langs hele aksen. Fordi hele aksen har den egenskapen at vi ikke har flyttet oss oppover eller nedover i det hele tatt. Så når vi har det klart, så kan vi jo tenke på hva som skjer med den ligningen her når x er lik 0, altså når vi treffer y-aksen. Så da får vi y er lik a ganger 0 pluss b, og det her blir jo bare lik 0. Det betyr at vi står igjen med y er lik b. Og det vil si at når x er lik 0, altså når den linja her treffer y-aksen, det er jo når x er lik 0, så har den y-verdien b. Og i det tilfellet her så er det 3. Så det var rett og slett et kjapt lite bevis på hvorfor B har den egenskapen at den forteller oss hvor linja treffer y-aksen.